Hei, oppgave 4-8a skal vi atter en gang finne de deriverte, og her har vi også litt nye uttrykk, hvor vi begynner å leke oss litt med parametre, slik at man lærer seg å skille mellom variabler og parametre. Samtidig som vi skal trene på derivasjonsreglene. Oppgave i. Så vi har da gitt en funksjon g av p, og da er det da på mange måter p som er variabelen her, og a og c er parametre og skal anses som konstante. Da er det rett frem egentlig. Den deriverte av g med hensyn på p er da lik det første uttrykket, som er da p minus a opphøyd i minus a til, pluss den deriverte av, med hensyn på p av c. Her har vi da et polynom, p opphøyd i minus a til, hvor da variabelen er p, så her kan vi bruke hovedformel, mens her har vi en derivasjon av en konstant i forhold til p, som blir 0. Så da får vi minus a ganger 1, det blir minus a, p opphøyd i minus a minus 1. Pluss 0. Så det er pluss 0 forsvinn, så det er svaret. Så verre var det ikke enn det. Oppgave 2. Den er litt interessant. Legg merke til at inni funksjonen vår så har vi en ny funksjon som heter x i tredje. Så her er det da om å gjøre å bruke kjerneformelen, for det som er inni her kan anses som en kjerne. Så vi kan da med andre ord skrive h av x er lik f av u da, hvor u er lik x i tredje. Og legg noe merke til da at vår ytre funksjon g er da lik f av u. Ok, så når vi skal da derivere h her og bruke kjerneregelen, så får vi dh dx er lik den ytre funksjonen dg med hensyn på u ganger du med hensyn på x. Satt inn for g så får vi da f da df du ganger x i tredje, den deriverte x i tredje. Funksjonen f er jo ikke oppgitt, så den må vi bare håndtere sånn som den står, nemlig som en funksjon. Så da får vi, kan skrive dem som f tilde da, så f derivert gange 3 ganger 1 er 3, x, 3 minus 1 er 2. Ferdig. Den f deriverte kan vi ikke forenkle på noen som helst måte. Oppgave 3. Her har vi en funksjon q som i utgangspunktet ser litt komplisert ut. Så i stedet for å begynne å tenke på kompliserte derivasjon her, så bruk pilmetoden for å prøve å forenkle funksjonen i utgangspunktet. Så c av q er da lik 10q i annen, den kan vi kjøre noe med. Men den neste her så kan vi da bare gange inn via pilmetoden her. Så får vi, når vi ganger 5 med 5, så forsvinner den, så det blir q i annen ganger q, så det blir q i tredje. Så her blir det minus q i tredje. Ikke sant? 5 stryk med 5, q i annen ganger q i q i tredje. Deretter så har vi 5q ganger 1 over q, da forsvinner, da kan vi dele på en q, så vi sitter igjen med q. Så det blir 5q minus minus, det blir pluss, så det blir pluss 5q. Ja, den er grei å derivere. Da kan vi derivere c med hensyn på q. Er da lik de enkelte leddene her. dq av 10q i annen minus dq av q i tredje pluss dq av 5q.
som er lik 2 ganger 10 er 20 Q. Minus 3 ganger 1 er 3. Så minus 3. Der skal det stå lik da. Det blir litt galt her. Lik, sånn. Minus 3 Q i annen. 3 minus 1 er 2. Stryk Q-en, så sitter jeg med pluss 5. Så trikset her er ikke å starte med kompliserte derivasjonsformler, for eksempel med en brøk. Trikset her er å forenkle ved å gange inn ved hjelp av pilmetoden. Oppgave 4. Her har vi oppgitt en x i bete oppgitt i tredje, men den b-en der må betraktes som en parameter, en konstant, siden det er x som er variabel. Og dermed så har vi ganske enkelt at vi kan bruke at en eksponent opphøyd i en potens igjen, en potens og en potens, kan vi gange eksponentene med hverandre. Så da kan vi skrive den her som x 3b, 3 ganger b. Og dermed så er det enkelt å bruke hovedformelen ddf er da lik dx av x opphøyd i 3 ganger b. Men det er det samme som 3 ganger b ganger 1, så det blir 3 ganger b. X 3 ganger b minus 1. Hovedformel.